Øysteins blyant ABC. Hei, Sveis. Nå skal jeg vise deg hvordan du tegner bokstaven D i alfabetet. Grip blyanten, så knaller vi vei. Her har jeg plukket ut noen fine farveblyanter som vi kan tegne med. Vi starter med en mørk lilla blyant og tegner en rett strek. Så en stor bua strek ut fra den. Det er bokstaven D. Er ikke den fin? Da kan vi lage den litt tjukkere, og det gjør vi med å tegne en liten D i midten. Så gjør vi streken litt sterkere og tydeligere rundt hele D-en. Der ja, se på den nå. En kjempefin D. Hva synes du den ligner på? Kanskje den kan bli til et dyr? Eller noe annet? Hva om vi tegner en liten rund flekk inne i den lille D-en? Da blir den til et øye. Og da blir D-en våres litt grann levende, synes du ikke? Hva synes du den ligner på nå? Kanskje vi skal tegne en munn under øyet, så blir det lettere å se hva det kan bli. Sånn. Og noen tenner. Nesa kommer over munn, og det er bare to avlange prikker. Hva med et øye til, her på siden? Med en rund flekk inne i midten, så har vi to øyer. Hva synes du den ligner på nå? Nå ser jeg hva det kan bli. En dinosaurus. Kan du se det? Da trenger vi å tegne på noen ben. Fire små, søte ben. Og en litt stor, kraftig hale. Mange dinosauruser hadde en sånn stor, kraftig hale. Så synes jeg at bena trenger noen små, søte negler. To på hver fot. Mange dinosauruser hadde store flekker på kroppen, så var vi en stor flekk rundt det ene øyet. Haha, det ble en D-formet flekk. Så trenger dinosaurusen våres noen tagger på ryggen. De har samme form som tenna. Kan du se det? Da er strektegningen våres ferdig, og vi kan farvelegge. Først farvelegger vi med en knallgrønn blyant, nesten over hele kroppen. Så tar vi en sterk turkisfarve og farvelegger den store flekken rundt øyet. Og hva med litt lysegul inne i øyet? Da lyser de opp dinosaurusen. Vi fortsetter med å farvelegge alle ryggtaggene oransje. Og kanskje litt oransje på pupillene i øyet også. Hva med noen rynker oppover nesa? Det blir fint. Kult! Og så noen flere flekker rundt på kroppen. Da har vi en stor flekk og mange små.
til slutt litt skygge under dinosaurusen. Men hva er det den ser på egentlig? Kanskje trenger den en venn? Prøv å gjette hva slags venn jeg tegner nå. Åh, det ble en slange. Den farver vi med den samme grønnfarven. Til slutt signerer vi tegningen, og dinosaurusen vår er ferdig. Se så fin den ble, med slangevenn og greier. La oss se det en gang til. Først tegner vi en D. Så gjør vi D-en tjukkere, og så tegner vi på øyet. Dernest tegner vi på munn, nese og et øye til. Så kommer ben, hale, negler, flekker og tagger. Og til slutt farvelegger vi alt sammen og tegner på slangen. Det er for dinosaurus. Det kommer etter C og før E. Ja, det er ganske tøft. Bokstaven D kan bli til en dinosaur. Og er du sulten på mer, så kan du jo abonnere på kanalen min.